Hallo venner, og velkommen til en ny Anticoach podcast. Dette er episode nummer 17, og den er kalt stress. Greit, da ruller vi videre. Det er episode nummer 17 dette vi er kommet til, og vi nærmer oss jul. Det er desember måned. Det er 2018. Det betyr at et nytt år står like om hjørnet. Og før det så er det jul. Og i den forbindelse så må jeg aller først si at i denne uken, altså i dag, vil det være mulig å gå inn på anticoach.no/butikk og handle julegavene du trenger til dine og deg og alt dette. Der ligger t-skjorter, Anticoach t-skjorter, det ligger andreplass t-skjorter, bøker, handlenett, caps, ikke det enda, det kommer uansett. Så dette er liksom en liten reklame for det. Det er jo fordelen når man har podcast, at man kan gjøre sånne ting. Det er ingen som, man spør ikke om lov. Og så, så anticoach.no/butikk der altså. Men, så håper jeg, hvis du er litt rask på labben, så går det an å få sendt dette så du får det frem til jul. Så det er veldig fint. Uansett, en annen ting som jeg har lyst til å si, som er på plan nå da. For nå, som jeg sa i sted, nå er det straks 2019. Og i den forbindelse så er det sånn at jeg driver og planlegger alltid litt sånn, ok, hva? Da tenker jeg fremover, så tenker jeg liksom, ok, hva har jeg lyst til å gjøre det året som kommer? Håper jeg, toget, det vanlige toget, det går jo, og ting man holder på med, og ting man gjør, og så videre. Men det er, innimellom så er det folk som spør meg om jeg holder åpne foredrag. Fordi at jeg reiser jo en god del og blir booket hit og dit, men da er det liksom den skolen, den bedriften, den organisasjonen, den greien der, for de så booker de, ikke sant? Men så er det da noen som spør innimellom, har du åpne foredrag som folk kan komme på? Og for å være helt ærlig, så har jeg ikke hatt det enda. Men 2019, mine damer og herrer. Da er det på tide å sette opp åpne foredrag rundt om i landet. Så min, håper jeg, henvendelse til deg, hvis du bor liksom på Ål, eller om du bor på Åmot, eller om du bor på andre steder med Å, eller andre steder i Norge, så du tenker, kunne du kommet her og hatt et opplegg, så vil jeg gjerne høre fra deg. Altså, send meg en e-post på hei@anticoach.no. Hvis du tenker, her skulle du kommet, her skulle vi satt opp noe, her skulle vi gjort noe, men jeg vet ikke hvordan, eller og så videre, men da tar du kontakt, og så ser vi om det er mulig å få til noe. For nå er liksom dette her på tegnebrett og planlegging og alt dette for 2019, fordi at jeg har lyst til å komme ut og ha åpne foredrag der folk kan kjøpe billett og komme, og så være med på disse kveldene. Så det blir veldig spennende, men mer om det når etter hvert, håper jeg, når det kommer. Men et lite hint der. Greit. Vi snakker om i denne episoden så tenkte jeg lyst til å snakke om stress, rett og slett. Litt fordi at det er, håper jeg, altså, det er noe man sier cirka
en haug med ganger for dagen, ikke sant? Altså, det er stress, eller er du stresset, eller jeg er stresset, eller jeg, nå er det mye, liksom, sant? Altså, dette ordet som på en måte nærmest sånn går igjen, og på en måte blir en, på et sett med oss i hvordan vi tenker om det vi holder på med, eller det vi står i, og så videre. Og så tenker jeg det er interessant å bare å tenke litt høyt rundt dette, fordi at det er, håper jeg, et ord eller en opplevelse eller en følelse som på mange måter kan være veldig bra, veldig positiv, skal jeg si litt om det, men veldig ofte så kan han også oppleves som litt sånn, ja, negativ opplevelse eller følelse man har i kroppen, ikke sant? Og så tenker jeg, ok, la oss snakke litt om stress. Både i forhold til, for nå er jo vi straks, nå liksom kjører vi inn mot julaften her, sant? Det er dager igjen. Og så tenker jeg at der, i det, bare i det, så oppstår det mye, hva skal jeg si, mye, håper jeg, ja, varme hoder rundt forbi, der man skal rekke butikker og kjøpe inn og handle inn, og gaver og stress i forhold til julebesøk og besøk og familie, og hvem skal være med den, og hvem skal være her, og hvordan blir det når jeg kommer hjem, og så videre. Så på en måte melder disse følelsene seg på, ikke sant? Eller generelt i hverdagen, fordi alle de som har barn som skal ut av huset om morgenen, vet alt om det. Å få unger ut av huset, helst inn et viss klokkeslett, og du skal ha klær på dem, og du skal ha regntøy på dem, i hvert fall vi som bor i Bergen, sant? Og du skal liksom få greiene i gang om morgenen, og stresset på en måte ligger og puster deg i nakken, ikke sant? Eller på jobb, du har deadlines, og du skal please sjefen og få på en måte ting gjort, og du skal ha gode resultater, og du skal i tillegg rekke barnehagen etter jobb, ikke sant? Og du skal på trening og få alle hentet og bringt, og du skal liksom, håper jeg, alle disse tingene da, som på en måte hver dag liksom ligger som en sånn her pust i nakken. Og det som ofte skjer i tillegg, det er jo liksom når vi står opp på morgenen og vi går i gang med dagen, og vi har kanskje en sånn grovskisset plan på hvordan denne dagen skal se ut, ikke sant? Og så går du i gang, og så typisk så kommer det sånne greier inn fra siden som på en måte vipper oss litt av pinnen, sant? Innimellom i hvert fall. Det kan være hva som helst, altså, det kan være bil må plutselig på verkstedet, ikke sant? Og du får vite at der, liksom 14. desember, kommer det en regning på 12 000 kroner. Det er nydelig, rett før jul, sant? Eller du er hjemme, og du skal få gjort ting, og du er hjemme med barn, og bare når hun sover nå, da kan jeg få gjort et par ting. Men det typiske er jo at i det du skal gjøre det, så våkner babyen. For å si det sånn, for min del så var det det som skjedde i dag, ikke sant? Altså at du sitter der ned, ok, planen er at nå skal hun sove i 2 timer, og så hun datteren vår, og så skal jeg få gjort litt, ikke sant? Men altså, du er ikke mer enn suttet deg ned for å gjøre greiene dine, så griner hun. Og du får hun ikke til å sove igjen. Og du har ikke sjans. Du må bare gi opp, ikke sant? Og planene dine, de ryker, ikke sant? Eller kanskje det er sykdom som oppstår. Kanskje det er, håper jeg, ting som på en måte kan være alvorlige ting også, ikke sant? Så setter på en måte planene helt ut av spill. Og det kan være så veldig mye forskjellig da, som typisk på en måte kommer. Det ligger ikke i planene våre, men det skjer. Og det er jo det som på en måte er det fascinerende og litt brutale med livet. At livet tar ikke hensyn til mine planer.
Jeg skulle ønske det gjorde innimellom litt mer av og til. Men mener du med altså at livet tar ikke hensyn til de planene vi har? Og det kan jo noen ganger være frustrerende, spesielt hvis vi har en liksom, hvis vi legger opp en tight schedule liksom, der ting skal bli gjort sånn og sånn og sånn, og så skjer det ikke. Og så da melder jo stresset seg på, ikke sant? Da kommer disse følelsene, hvordan skal jeg klare dette? Da øker blodtrykket, ikke sant? Da kjenner du at, ok, nå vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Hvordan skal jeg få betalt disse regningene? Hvordan skal jeg få gjort den der jobben ferdig sånn at det rekker deadline? Hvordan skal jeg få... Og så videre, og så videre, og så videre. Og dette her, håper jeg, som vi på en måte hver eneste dag opplever da, stresset. Som vi på en måte møter igjen og igjen og igjen og igjen av for eksempel sånne ting som bare dukker opp. Som er uventet. Så jeg liksom tenkte, ok, hva er det som gjør at vi, eller jeg kan snakke for min egen del, ikke tar tegningen? Ja, hva mener du, Andreas? Jo, at liksom, når jeg vet at hver eneste dag, så dukker det opp noe. Skjønner du meg? Altså, det dukker alltid opp noe som vil liksom, altså på en eller annen måte bare vipper megapinn på en eller annen måte da. Men likevel så er jeg, så er jeg like overrasket hver gang da. Skjønner du meg? Altså at du er like overrasket hver gang over liksom, det stand så jeg ikke komme. Og så må du liksom kjøre en sånn her, ok, nå må jeg tenke meg om her, eller kanskje stress kommer og du bare merker, ok, nå. Går rullegardinen ned, og så på en måte reagerer vi, eller slenger med leppen, eller hva det måtte være, ikke sant? Så jeg tenkte, ok, greit. Hva hvis dagen bør starte med en tenkt plan, rett og slett? I dag har jeg lyst til å få gjort dette, men jeg vet at det mest sannsynlig ikke kommer til å skje alt det jeg har på planen til de tidene som jeg har tenkt. Altså, hva hvis jeg møter dagene mine på den måten at, ok, dette er liksom innstillingen min i dag, dette vil jeg, dette har jeg lyst til, dette vil jeg få gjort, men jeg vet at ting skjer. Og så har jeg tenkt også at, eller bare for å si det litt ferdig, ja. For det som jeg tror da, kanskje hjelper oss med å snu på dette. Vi vet at det kommer ting hele veien. Et punktert dekk, eller en bil som ikke vil starte, eller en sur sjef, eller en unge som ikke vil klø på seg, eller. Disse tingene dukker opp hele tiden. Og det er typisk når vi minst trenger det. Men det at vi vet dette, hva kan jeg gjøre med min innstilling? Eller min måte å møte dagen på i den forstand at ting kommer ikke til å gå etter plan i dag. Men jeg tror på en måte at, også at noen ganger så er liksom vi litt der at vi glipper, hva skal jeg si, noen ganger det livet har å by på da, fordi at planene våre står i veien. Klokken vår, kalenderen står i veien. Fordi at livet har å by på en del ting og på en måte avbryter oss innimellom. Men det er ikke alltid vi registrerer det. Det er ikke alltid vi på en måte er åpen for det, fordi at det bryter med planene våre. Og så går vi glipp av en del greier som livet vil gi oss. Og jeg tenker jo da, altså, for å være helt konkret, så tenker jeg også noen ganger på venner eller bekjente jeg har, som har kanskje gått gjennom, og det er jo mer alvorlige ting, sant? Altså, gått gjennom kanskje en alvorlig sykdom, da, som på en måte bare pang, inntreffer. Det var ikke, det bare kommer rett inn fra siden, og avbryter livet, planene. Og så må man ha en timeout på siden,
i et eller annet sykdomsforløp da. Og mange av disse som jeg har pratet med da, som sier da at, vet du hva, altså, når jeg lå der, eller når jeg var der, eller når jeg hadde det sånn, så er det klart, da går du gjennom og så tenker du, hva bruker jeg tiden på? Hva er viktig for meg? Hvorfor stresser jeg med dette? Hva er det liksom jeg holder på med? Hvorfor aser jeg meg oppover disse små bagatellene? Når jeg vet at det betyr ingen ting i den store sammenhengen. Og så har jeg tenkt at, ok, jeg har ikke opplevd noe alvorlig sykdom selv på den måten, men kan jeg lære noe av det de sier? Kan jeg hente ut, hva kan jeg hente ut og lære av det de har erfart på den måten? Ved å få seg, på en måte, ved at en sykdom eller noe oppstår, sant? Hva kan jeg lære av det? For jeg tror at i møte med dagene mine, når livet avbryter meg, når ungen på 9 måneder ikke vil sove, når bilen ikke vil starte, eller når guttungen ikke var på seg regnklær og det regner ute, når på en måte situasjonen på en måte oppstår, hva kan jeg hente ut fra de situasjonene, i stedet for å bare tenke, dette er feil, fordi det bryter med planene mine, det bryter med kalenderen min, det bryter med klokkeslettet mitt. Så tenker jeg, nei, det er livet som avbryter meg. Og hva har det å melde? Det, skjønner du hva jeg mener? Og jeg tror at i møte med, når vi snakker om stress, når vi snakker om disse tingene som på en måte bare blir sånne ord vi bruker hele tiden, så tenker jeg, ok, når dagene våre går, når dagene våre liksom starter, vi går i gang, og vi har planer, og vi har liksom en idé, ikke sant? Men ha på en måte den tanken i bakhodet at, ok, greit, dette er egentlig bare en skisse for denne dagen. Fordi jeg vet at det kommer til å oppstå ting, det kommer ting inn fra siden, det kommer ikke til å gå helt etter plan, og det er helt greit, og jeg er åpen for det. Det som jeg tror skjer, er at vi åpner oss egentlig mer for hva livet har å by på. Og så kan det godt hende at ting tar litt lengre tid. Så kan det godt hende at ikke alltid sjefen er like fornøyd. Så kan det godt hende, og så videre, og så videre, og så videre. Men vi er mer åpen for hva livet har å by på. Så med det, mine venner, tenker jeg at vi har gjort episode nummer 17. Det kunne sagt mye mer om dette, men sånn foreløpig. Så jeg håper at du abonnerer på denne podcasten. Jeg håper at du anbefaler den til andre. Ta en titt på anticoach.no/butikk. Og følg med på sosiale medier. Jeg vil gjerne at du henger med der hvis du har lyst til det. Og inntil neste gang så må du ha en fin uke, og så høres vi neste onsdag.